Påskeferie betyr ikke nødvendigvis at man må på fjellet. Mange velger å benytte fridagene på golfbanen. Fjellet har på en måte ikke vært noe alternativ i år i det hele tatt. Og da var det liksom, du hadde meldt flott vær i påsken og har gått og gledet meg faktisk til sesongen skulle starte helt siden han sluttet i fjor. Så når det ble den muligheten som det ble nå, så ble det 100% fokus på golfen. Så hadde jeg banefri jobb, for å si det sånn. Så da synes jeg det er en fornuftig prioritering på påskedagene. Ja. Hvor mange ganger har du fått vært her i påskeferien? Dette er vel, jeg tror faktisk det er femte runden nå i påsken. Men 7. runden totalt, tror jeg, ikke helt sikker. Men det har vært hver dag i påsken da. Og hva er vel bedre enn å starte påskeaften med en omgang golf? En god runde kan bare beskrives på én måte. Det var veldig bra. Det var deilig. Fantastisk. Fantastisk. Det er ikke hver dag man starter med et par. Så det var deilig, i hvert fall ikke på mitt handicap. Så det var sinnssykt deilig.